beste med å være med på NM er opplevelsene. Og dette med å bli kjent med nye ungdomsbedrifter og samt ha det gøy med gjengen. Det er vel den å få komme hit da. Vi er jo fra Grong, og det er en ganske liten plass i Trøndelag. Så det at vi har reist den lange veien vi har gjort for å få komme hit og vise frem det produktet vi har. Det er ganske artig. Bærekraftsmål 12, 13 og 14. Og her ser vi jo en masse spennende unge mennesker som senere kan bli god arbeidskraft. Og vi blir kjent med ulike fagområder også, og ikke minst hvordan utviklingen går, fordi ting endrer seg jo hele tiden, og hvilken kompetanser vi skal se etter når vi skal rekruttere. Gratulerer så mye til alle sammen. Fantastisk å få lov å være her. Klarer å mobilisere, skape engasjement og tjene penger samtidig.